16. Er du redd for å få svineinfluensa? Kanskje fordi du har et svin? Eller du bor bare i grisgrønt strå? Som Snøtvika. Om å ta kvegtransport til sykestuen. Og kommunen kan en gang ha en egen griseteam. Men nå lenger, du trenger ikke være redd. For vi har utviklet en fantastisk ny produkt som gjør at du kan være beskyttet mot svineinfluensa. Og det jeg skal demonstrere for dere nå. Det er plastfolie. Med plastfolie du kan utføre dine daglige gjøremål. De går som smurt. For eksempel, her vi har Kristin. Hennes mann har svin på skogen. Likevel, hun kan være den perfekte husmor. Hun kan henge opp klar. Hun kan snakke i telefonen. Hallo? Til middag, ja. Nei, det er svinekoteletter. Du, hvor svinet du er. Eller hvis du arbeider i kommunen, eller jeg mener er ansatt i kommunen, som svein her, da du kan bare fortsette ditt arbeid, og du kan klave og klave, og din kaffe. Eller for eksempel, vi har her, hvis du jobber på kontor, som Miss Piggy her. Hun jobber i Sporebanken Nord-Norge. Først hun sørger for at du blir ribbet til skinnet. Etterpå hun spiser sin lunsj med skinkeost på. Ah, du må ikke grise sånn! Du skremmer jo kundene! Og på fritiden, det er heller ikke noe problem. Om du vil gå på byen og ta deg en dans. Plastfolie beskytter også mot klamydia og alle kjente kjønnssykdommer. Og til å spille til dans i kveld, vi har risikogruppa. Vi pleide bare... Vent, litt grann. Vi pleide bare 5 medlemmer, nå de er bare 2. Men de ser veldig pigg ut. Vær så god. Vi er inte sjuk. Vi är bara svinsk. Vi är inte sjuk. Vi är bara svinsk.